Her har du en saks. Her har du en saksbeholder. Så skal jeg vise deg hvordan du kan bygge denne opp. Du kjøper det på museum, men de har ikke så flere igjen. Så du kan prøve å spørre dem om de har noen flere, og så er det en på utstilling som dere kanskje kan kjøpe, men jeg er ikke så sikker. Nå skal jeg vise dere. Sånn. Sånn. Så går den fast der, fordi det er en magnet. Ja, så ser dere hva det er bledd. Litt av gulerot. Så vi tar den av. Dere ser det som en magnet. Der er en magnet. Så er den sånn jeg fester nålen på. Binder sånn. Så tar jeg den og så der fast på magen. Og så ser vi halen her bak. Her. Og så er liksom dette ørene på kaninen, og det er i saks. Alle de her tingene følger med. Det er fordi det kan hende at du ikke har de tingene. Så putter vi den opp i det hullet. Her. Så tar vi sånn. Har jeg kuppen der. Så skal vi få se litt under han. Opp. Så er det litt lite hull. Vet ikke hva det er til. Oi, der er i hvert fall tuppen av saksa med. Kan vi se hvis vi tar den bort. Sånn. Ser vi det? Jeg lager film. Det var bra, pappa.